Stod vi her sammen med hvem da? Kristine Moen. Som skal stille i? Body Fitness. Første gangen? Ja. I korte klasse? Korte klasse. Fornøyd med formen? Ja, jeg tror nå det. Lenge. Coachen var fornøyd, så da... Ja, da er det bra. Ja. Hvem er coachen da? Jeg får bare se. Himself? Yes. Nå får vi se deg på scenen igjen. Nei, jeg kan jo springe ut på scenen og... Ja, ja, men nå tenker jeg i form da. Nei, det jo et godt spørsmål. Ingen konkrete planer her nå. Nå er det et strongman og god mat som står på planen. Ok. Du ikke så nøye med formen, ja. Om andre ord? Det blir mest mulig rund nå. Det det som formen, det som er planen nå. Det det sprøy. Badeball, fasongen. Det funker det, ja. Ja, ja. Det var en fasong det, ja. Ja, ikke sant? Nervøs? Nei, bare glad. Gleder du til å bli ferdig, eller gleder du til å komme på scenen? Jeg gleder meg til å komme på scenen. Høres bra. Masse lykke til. Takk. Hei, Vibeke. Kjente jeg nesten. Du her også? Ja, får vi se deg her også? Ja, nå blir jeg overrasket, så lykker du bare på loader. Jo, jeg ble litt overrasket selv, ja. Men det greit å ta det som en sånn en liten oppvarming. Nettopp. Så. Så bra. Ja. Hvordan er formen da? Jo da, det kommer seg. Det Hva vekta nå i forhold? Litt nå, så. Hva vekta i forhold til når vi filmet? For noen uker siden? Skal vi se, da var det vel 57 eller noe, så da det vel jeg nede på 53 nå. Så jeg har gått livsform. Ned cirka 10 kilo, så det ikke så galt det. Ditt livsform? Ja, kan vi si det. Masse lykke til. Takk. Her har vi en kar som også skal stille, eller? Ja, atletikk. Atletikk? Debutant? Yes. Kaliber. Hvor lenge har du vært på diet? Begynte egentlig litt før jul, men det er først fra med jul at det har vært ordentlig strengt, for å si det sånn. Mm. Gått ned mye, eller? 7-8 kilo, noe sånt. Fornøyd med formen? Ja, forholdsvis. Nervøs? Ja, spent i hvert fall da. Jeg tror det var det første gangen. God på dips? Ja, bedre på roinga, vil jeg si. Roinga er din ting? Ja, eller det. Stiller du i høye klasse? Under 80. Under 80. Masse lykke til. Yes, takk skal du ha.